Med Svanhild Sahl og Saja Superhjellen. Først og fremst gratulerer med seieren. Ja, takk. Dere to spiller jo i forsvaret og holder nullen i dag. Hvordan er det sånn i stand? Nei, det føles bra. Jeg føler vi har full kontroll egentlig i hele kampen. Det er en veldig viktig seier vi har her i dag. Du har full kontroll på høyrebacken? Jeg føler dem det selv, altså, for de andre dømme. Ja, du er Superhjellen, du spiller midtstopper. Du har jo god kombinasjon med din høyreback. Ja, vi har jo spilt en del med hverandre før i Trondheimsjøren, så føler vi har god kontakt med hverandre, både offensivt og defensivt. Da. Hva er det å si for spiller dere på landslaget, at dere kjenner hverandre såpass godt? Hva sa du? Hva er det å si for spillet på landslaget, at dere kjenner hverandre såpass godt? Dere er laget inn i hjørnet? Ja. Nei, det har jo litt med relasjon å gjøre, og at vi vet styrkene og svakhetene til hverandre. Så stoler vi veldig på hverandre. Vi gjør det med alle på laget også. Men det er lettere da når vi kjenner hverandre såpass godt da, i spillet. Dere har jo full kontroll, i hvert fall i første omgangen, men i andre omgangen så presser de på litt mer etter hvert hva som skjer utover kampen. Nei, hva som skjer, det blir litt dratt av her og der. De har jo noen spillere som er god teknisk. Og da prøver vi oss det høyt, og så blir det litt... hvis en blir dratt av da, så blir det jo litt krise. Så, ja. Men jeg føler vi har god kontroll på kampen, og jeg vet ikke om de har noen sjanser i hele tatt. Så jeg følte vi hadde veldig god kontroll da. Sånn, neste kamp mot Italia til uka. Hvordan blir det? Nei, det blir jo helt avgjørende. Det blir jo gruppefinaler, tror jeg, ikke? Ja. Så det blir viktig at vi gjør de rette tingene nå etter kampen for å være godt forberedt til neste kamp, og så er det bare å gønne på. Mm. Det blir jo som en slags gruppefinale, men de tappte jo faktisk i dag for Sverige, så det kan jo bli veldig jevnt mellom dere og Italia og Sverige etter slutt. Det kan det. Men vi må bare ha fokus på å vinne kampen. Det er det eneste som gjelder for oss. Mm. Mm. Dere kjenner jo kanskje Italia bedre enn hva dere kjenner til Serbia på forhånd før kampen her? Ja, vi gjorde det, men jeg føler vi forberedte oss godt før Serbia, så vi visste hva vi møtte, og vi jobbet bra med det i forkant av kampen. Tusen takk, og så lykke til mot Italia. Takk for det.